med underbærer Sjønne, kanskje en av de mest spennende hinne, ikke fordi Henrik Kristiansen skal stømme styr for nok en gang, sannsynligvis, men fordi vi har overgangsstømmer bak Henrik, som troner høyt oppe, tror vi det er helt på toppen av Europaist med sin oppnående fil, og Gjennom var jo ikke så veldig langt bak med sin 7-50. Og så har jeg fått beskjed at Alena Stenne, Stein Gunnarsen, som holder til å oppdage her, han stenger sjakka si i løpet av relativt kort tid. Han er ikke til stede i morgen. Det betyr at hvis vi skal ha et eller annet av utstyr, så må vi arbeide på mulighet om noe blir stundet. Henrik Syvesen i Havarsønne, svømtepokka, papirer sterke, 16.07.52. Og det er faktisk bare tre stykker i dette hitet som har svøm fortere. De begynner å ta stikker ennå. Så vet jeg at spesielt Vittel er ferdig til å komme på slutten av løpene sine. Han satt jo norsk rekord, Henrik Kristiansen, da han svømte på påleggstiden 14.47.55 under mesterskapet i Stavanger siste år. Og da ligger man hundrede over den rekorden, så har han nå fire små hundrede under. Spennende å se hvordan han slipper løpet, han var jo litt atypisk, og det er vel ikke understreket liv. Han kjempet 4-5 biler i forskjellige retninger på sine 50 meter spilte på 800 meter, og for Henrik er det i vanlig. Opp til 200 meter, 1.55.31, da spilte han 29.45 og 29.23 nå. Da er han plutselig 6 biler et par gang, men vi skal ikke dra for ikke underpente i noe som helst antydning om hva dette kan bli. Det er alt for tidlig i løpet til en slags, men vi får bare konstatere at Henrik er på god vei etter å ha satt norske folk på sin 38 og norske folk på 3.41. Og for å si det sånn, han taper ikke igjen. Det går heller den riktige veien med et hund eller en bo. Nå har han først fått hjertet på 17.15.45-tallet, så er det masse mulig. 14.45 i alle fall. Når det øver skal være med på 13-tallet, da må du huske om det skal være noen gang der. Vi har jo hatt 5 svømmere under 16 minutter i norske mesterskap. Og det er veldig glede stort at vi får det her, men sjansen er kanskje ikke helt i skole. 1,3 foran når han passerer 3,50, så opp til sin første 400 meter passerer Henrik. Vi traff familien og støttespillerne fra Skjetten ute på en meget tøffe middag i går. De kunne la seg få være godt forberedt til å følge opp Henrik løp i dag. Ikke det også. Og han slipper på de to siste. 3.52.81 bare på Patti. Det er veldig likt med det han svømte på forsøket 400 meter i går. Akkurat han tok ut av verden da. Han hadde 29.31, 29.41 og 29.53 på den siste. Og da er han nøyaktig 2 sekunder bak, og skrittet han litt med tidligere løpet siste gang. Stavanger siste år, så har vi 14.45-tallet. Andre får tippe på rankinger, det er ikke underpendende veldig, veldig opptatt av. Vi har fått i øyeblikket. Så ser vi at Eivind Gjelland bane 3, Trulsvig 1 bane 5. De følger med på sånn skyldig, og Eivind vet at han må ha noe ekstra å gå på når det tar seg til fra 1000 meter eller noe der omkring. Nå er det et råskinn.
99-modellen Rubane 5. Nærmest disse følger Finn Arnesen på en fjerdeplass. Og Finn Arnesen, han ligger an til å svømme rundt 16 gang. Hun er ledig for norsk svømming for Norge, bortsett fra at han er svømt. Og vanligvis betydelig bedre i å gå på den i vanesvømming, bassinsvømming. De to siste spritene. 9.32. 9.30. Og vi har denne på 9.14. Da er han 3,5 sekunder foran min dag og herre. Og Trine skifter den og går farlig fort. Men det gikk jo fort på slutten av løpet hans i Stavanger også for all del. Uri 24 var altså oppe og snuske på Uri 4-tallet av forlært det første i alle fall. Det har blitt 50 meter passering i forhold til Tim Arnesen, som ligger altså på fjerdeplass i feltet. Så kommer Bane 8. Victor Ånesen, sjette svømming han også. Det ligger på en femteplass, Alvar Arne på en sjetteplass, og de følger hverandre såpass godt. Alvar Arne heter Kolstrøm til etternavn, og det er den presidert med sin legendariske 1500-meter-svømmer Norge har hatt, før vi kostet Henrik, og sammenligner de to. Han er uhyre forsiktig med det, og på 80-tallet Arne hadde sin skole til 70 og 80-tallet. Opp til 750 og halvsøft distanse, 7.17, det skal for mange deler 2, og sier 14.35. Men det er 4,9 sekunder foran, og Jon Erlend ser med prikt ut ved min side. Og det er en ellers ekspertere snøtte mann. Det er vel ikke også Henrik Kristiansen, som passerer 800 meter, og det gjør han i dag her. 3 sekunder over den gamle rekorden han hadde, da han svømte her på åpningsdagen på Skattdalen, 7.43. Svømte til 7.38, men det forteller litt at det veien er i gang, så han var det 3 sekunder bak sin gamle norske rekord. Det er veldig spennende hva han har på laget de siste 650 meter. De siste snittene. 28.92 opp til 700. 29.06 til 750. 29.21 og 29.23. Han er slags klokke. Nå ser vi at Truls Vigdell har tatt initiativet etter hvert som de to er der når de er svømte. Lengens kan nok bli tatt inn med 50 meter av Henrik Kristiansen, som er på god vei til under 14.40. Jeg kan love dere, mine damer og herrer, at det er mer enn 3-4 svømmer og trenere der ute i Europa og verden for den saks skyld, som kommer til å trinne spesielt på sluttinnen til Henrik etter dagens død. Gitt at det fortsetter å gå i ekspressfart. Vi gir langt på den siste. Og så skal Truls Vigdell kjempe seg til 1000 meter svøm før han blir tatt igjen. Gjelland klarer 965. 6,9 sekunder er det som er da tatt inn i 7,5 sekunder som han har fra den gjeldende rekorden. Og 1000 meter passering på 9.43. 500 meter passering var på 4.51. Da er det 4.50. Ja, det blir da 4.51 en gang til. Så langt undertenter kan se på den andre 500 meter.
Det er en korreksjon på det, det ser slik ut faktisk. At han skrutter omtrent på tiendel litt på første og andre. Det betyr jo at han skal ned til snitt. Nå har han tok igjen Truls Vigel. Skal ta kamp for følge til Eivind Gjelland. Og Truls Vigel i denne fasen av løpet ligger så langt fremme. Så er jeg livlig overbevist om at han fortsetter trekket til. Splittet til Truls til to forhånd, 80 000 meter av 30-85 og 30-74. 31, det er 1-0-2 og 15 plattefart. Syns på at hun ser med deg. Da skal det passe en 35-100 til for deg på en slitt rundt, eller slutter rundt 14-40. Og bare sammen slutten av løpet. Siste splitten er 29-17. 7,6 og er en pasient. 31 langt mot han opp på Nåtrøls Vigel. Han har en tok Nåtrøls. Og han setter veldig pris på hvis det er noen i støtteapparatet. Og det er de som er vinklet frem og hjelper ham. Fatteren står med videoen og tar hver eneste stavtak han har sagt. Og hva var den her, den sa det. Og 3-3-3-3-3-78 på Henrik. Oi, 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 han gikk opp hele 6 tider. Er det fordi pakken er tom, eller var det noe som skjedde uforutsett? Man taper noe litt grann i forhold til rekorden sin. Spennende. 29-46, han presset 3 tider ned, men det er knapt. Til å ta ytterligere, så er det vi, 17-14 av oss, 40 likevel. Han er rød og blå og fiolett i ansiktet nå, for nå er det virkelig på herda og på tuppene og på felgen. 7,7 for han, han skal opp til 2,3. Han kan særdeles godt få all den hjelp som er mulig fra tribunen og fra motsatt side. 29-82. Det er et faktum at banken er tomt og sønner. På det lille han så langt ned i fjellet. Og vi må begynne å lete etter han under på T-pengen. Og det er 150 meter når han kommer opp. Han er i stand med å misse 14-40. Han gjør det kjempe. Han legger opp til fantomtider. Han lykkes ikke alltid. Men hjelp og trøste. For en kapasitet og for en vilje. Og vi er igjen for PDL 29-73. Og da har han faktisk, han da har hatt det rundt i Stavanger også. For han taper ikke noe ytterligere nå. Og han har stadig over 8 sekunders ledelse i forhold til den tiden sin. Da var han kanonspurt, og så er 14-39 et faktum. 29-72. Ja, han har 100 meter ut i 75 meter når han kommer ned der nede. Da skal det lykkes her oppe. Og han var lagt opp i over 30 sekunder over halvdelen til Israel. Så han har det tungt, men ikke så tungt som han har gjort for et år siden. Og da lykkes det. Han er splittet 29-6. Og så kan vi bare applaudere og applaudere. Han er passerer 14-80 i dette øyeblikket. Og saken er i hans egne hendene. 14-30-7-84. Og avslutningen av Norge 14-16. Trusselig fremst på denne klokka. Fjellet skal få denne høyden. Goda! Og vi melder også helt på overlandet. Der har skjønner vannet 5. Siste snittet var det inn en punkt som forstod som 30-59. Han har også klart å presse tiden sin en
helt framlag oppe på 31 på Søvitt. Og passerer 20 og kommer inn 18 av Lunde. 50, 19, 50. Og han fordeler seg med 10 sekunder og 3 timer. Og de slutter forhøndene om 15 meter til Kulsrestaurant forstyrer Sergjøle Svei. 15, 35 og 74 for Bjelland, som forbereder seg med 11 sekunder. Det er rått i serien i norsk svømming for tiden. Og så får man inn under 16 minutter, også Tim Arnesen, som går inn i dette øyeblikk og kjemper med Halvor Arne Borgstrøm, som tar innslaget. 56 på begge to, 6 på 100 i favør Halvor Arne. Og 16.05, da fikk vi 5 under den gangen også. Forskjellen er at vi har det på 14-tallet. Oi! Vi skal ha applaus alle sammen. Vi oppfører oss på dette.